sagt det før. Hva vil dere at folk skal vite om KHOLD? KHOLD er en band som oppstod ut av askene fra Tullus, som holdt på siden begynnelsen av 90-årene. Vi valgte å bli et komplett band som også opptrer live. Derfor forandret vi oss fra å være Tullus til KHOLD. Og den musikken vi spiller er en... Det er jo klassisk black metal. Old school, som de fleste pleier å si. Groovy, sånn. Hva betyr suksessen til Satirikon? Enkelt og greit at black metal får jo et ansikt ut av det, og det at de er A-lista på P3 er jo stort for black metal, for det blir jo eksponert for mange, mange, mange flere mennesker. Og det vil selvfølgelig åpne dører for alle som følger etter av Satirikons etterfølgere. Så det er en god sak for dem som vil komme videre, og mindre god sak for dem som vil holde black metalen på det nivået det alltid har vært. Meget mørk og meget få mennesker som er inne i den sjangeren i grunnen. Hvor mange metal-sjangere finnes det egentlig? Hallo. Mange. Kan du ikke nevne noen? Jeg ser ikke på det sånn. Jeg ser på all metal som metal. Du har black metal, du har death metal, du har... Men for meg er det... Som Gene Simmons sier, det er rock and roll. Her får du Kato Salsa Experience.